vet hvordan du har det. Jeg har vært igjennom det samme selv. Da jeg var yngre, så ble jeg også voldtatt. Og ingen som ikke har vært igjennom det samme, kan virkelig forstå hvordan det føles. Men vi er flere som har vært igjennom det samme som du. Gran Eiendom, Hans Edvardsen. Hei, Anette. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre lenger. Det blir bare verre og verre, og alt virker så meningsløst. Jeg vil ikke føle det sånn, men jeg føler at jeg ikke orker mer. Jeg får han ikke ut av hodet. Hver gang jeg lukker øynene, er han der. Sovner jeg, er han der. Jeg blir ikke kvitt han. Og jeg orker bare ikke mer. Følte du det sånn, du også? Ja, det gjorde jeg. Og nå da? Føler du det bra? Nei, den følelsen min nok alltid være der. Men man er nødt til å finne en måte å leve med det på. Man kan få et like bra liv som hvem som helst. Selv om den smerten vil nok alltid være der, uansett. Man er nødt til å lære seg å leve med det. Finne en måte å akseptere det som har skjedd på. Hans Edvardsen. Jeg har akkurat startet opp hos eiendomsmegler Gran. Jeg har overtatt kjøpet deres, men jeg ser at det mangler en del opplysninger her. Har du tid til å møte meg i morgen eller en annen dag? For å fylle ut noen papirer, ja. Jeg kan godt komme hjem til deg hvis det passer. Gran Eiendom, Hans Edvardsen. Ja, Camilla Evensen. Har du lyst på noe kaffe? Gjerne. Frightened, but you'll be enlightened. Father's night is true. You'll bleed on the linen, but you'll be freed from sinning. I'll eat your sins for you. Oh. Greet your fate with a smile. It'll all be worthwhile. And in the morn, you'll be born anew.
føles godt, ikke sant? It's kinda dark.